Ok, Åsmund Hårklau har kommet fra startposisjon nummer 1. Og han er i gang fra toppen, rett opp. Straight up from us, are dropping in. Straight in. Vi snakker speed. Har du kontroll, Åsmund? Han er kulkjører og kjører landslagskjøring. Han liker når det er litt røft. Deilig av Åsmund Hårklau. Han krysser over på lille blanksletta. Og her er det enten bare å gi gass, eller få med noe ekstra ut på høyresiden. Han dropper inn! Han klarer det akkurat! Det er deilig! Åsmund Hårklau! Bra jobba! Første mann med en godt rundt. Give it up for Åsmund Hårklau!